Da får jeg si først velkommen til en forelesning om norrøn tid, eller det som vi også kaller sagadiktning. Og noen av dere vil sikkert bli litt overrasket over at vi da starter på Island, og med en islending, Snorre Sturlason. Det er flere gode grunner til dette. Snorre har skrevet en av de mest populære bøkene vi har i norsk litteratur. Den heter Norges kongesagaer. Og her finner vi den teksten som dere skal lese fra denne tiden, fra norrøn tid, nemlig Håkon Jarls død. Og dessuten er Snorre en svært interessant person som kan lære oss mye om norsk historie, selv om han altså var islending. Og sist, men ikke minst, han har hatt en voldsomt stor innflytelse på all norsk litteratur som er skrevet senere. Vi snakker ofte om sagastilen, og da mener vi Snorres måte å skrive på. I året 1218, da kom Snorre til Norge. Og han ble godt mottatt av den mannen som styrte Norge på denne tiden. Og han heter Skule Jarl. Norge hadde akkurat fått ny konge. Han het Håkon Håkonsson, og det var etter en lang tid med strid og kriging i Norge. Mange års blodig kamp var slutt, og Norge hadde fått en konge, men han var bare en liten gutt på 8 år, og Skule var satt til å styre for ham. Snorre kom ikke som en ukjent mann til Norge. Faktisk så var han lovsigemann på Island. Og det betyr at han var landets øverste leder. Han ledet Alltinget, og her kan dere se et bilde fra vår tid, hvordan det ser ut der hvor Alltinget lå. Alltinget, det tilsvarer deres storting. Nå ser vi bare noen steiner igjen, men vi vet at her lå den bygningen som islendingene kalte for Alltinget. Lovsigemannen skulle lede Alltinget, han skulle tolke lovene, og han skulle passe på domstolene. Så man kan si på en måte at han var landets stortingspresident og statsminister og ledere av Høyesterett på en gang. Her skal vi stoppe opp litt og se litt på styreformen i Norge og på Island. På denne tiden, altså for ca. 1000 år siden. Norge hadde kongedømme, den gang som nå. Men den gangen hadde kongen mye makt. Island ble befolket av folk som kom fra Norge. Det var ikke folk på Island før folk begynte å reise over dit fra Norge. Og de som dro fra Norge, de hadde ofte vært i konflikt med kongen i Norge. Kongene i Norge var ofte mektige, de var herskesyke, og de var ofte brutale. Og mange var lei av denne kongemakten. Og når de kom til Island, så bestemte de seg for at man ikke skulle ha noen konge. Der skulle folk, selvfølgelig bare menn, og bare de som hadde en gård, de skulle komme sammen på Alltinget og velge en lovsigemann. Han skulle sørge for at det som var bestemt, det ble utført. Og vi kan på en måte si at Island hadde et ganske moderne styre, ikke sant? De hadde en republikk og et parlament. Tilbake til Snorre. Da han kom til Norge i 1218, så kom han nærmest på statsbesøk. Rikdom, ære, makt, det hadde vært hans mål i livet. Og han hadde fått alt sammen. 39 år gammel var han da han seilte til Norge. Og da var han en av Islands mektigste og mest ansette høvdinger, eller ledere. Han ble i Norge i 2 år, og da han dro hjem var han blitt Skules gode venn. Og de to var blitt enige om at Snorre skulle arbeide for å legge Island inn under Norge. Etter hjemkomsten prøvde Snorre å få med seg de andre stormennene, de andre høvdingene på Island, på denne planen. Men han kom ingen vei. Islendingene ville ikke dette. De ville ikke være en del av Norge. De ville ikke ha en norsk konge til å bestemme over seg. Snorre drømte om å bli hersker
på Island ved hjelp av den norske kongen. Men i stedet brøt det ut fiendskap. Det ble uvennskap mellom ham og de andre lederne på Island, også i hans egen familie. Og Snorre, han var flink med ord, men han var ikke flink med våpen. Så i våpenkamp, der kunne ikke han klare seg. I stedet dro han tilbake til Norge, og nå kom han ikke som statsmann, nå kom han mer som en flyktning. Skule, som hadde vært hans gode venn, var ikke lenger den som styrte i Norge. I stedet var denne mannen blitt voksen. Det var lille Håkon, som var 8 år første gang Snorre kom, men som nå var blitt en voksen mann. Og han hadde ikke sans for Snorre, og ikke for planene hans heller. Så da Snorre dro hjem igjen, sendte Håkon beskjed til en annen mann som hadde stor makt på Island, at han skulle dra hjem til Snorre og drepe han på gården hans. Dette var i 1241. Da gjemte Snorre seg i kjelleren, men han ble funnet, og han ble hugget ned. Han ble drept. I sin egen tid var Snorre bare kjent som en høvding. Som den rike og mektige mannen som så gjerne ville herske over sitt eget land, men aldri fikk det ordentlig til. Han elsket stas, penger, prakt, men han var samtidig ganske usikker. Han nølte, han vaklet. Han så ting fra flere sider, og dette ble hans ulykke i en tid hvor man, den som skulle ha makt, måtte være virkelig hensynsløs og aldri tenke seg om 2 ganger før han drepte. Hvis du ikke var sånn, så kunne du ikke lykkes med politisk makt den gangen. Men Snorre, han hadde en helt annen side, og det er grunnen til at vi tar ham med her. Han var en stor dikter, og kort tid etter sitt første besøk i Norge startet han på sitt store verk, Norges kongesagaer. En viktig grunn til at vi fortsatt leser denne boken etter 800 år, er nettopp at forfatteren var mangesinnet. Han hadde et tvisyn, flere måter å se ting på. Jeg kan forklare det litt bedre. Det som var Snorres svakhet i politikken, det ble hans styrke når han skrev. Han kunne se ting fra flere sider. Han kunne skildre mennesker på godt og vondt. Mennesker som var fulle av tvil, som snart gjorde det gode for Gud og medmennesker, og som snart viste seg som brutale egoister. Hadde ikke Snorre vært en slik mangesinnet person, så tror jeg ikke vi ville giddet å lese han i dag. Men det gjør vi. Boken er nettopp kommet i ny oversettelse, og jeg tror nok at ved siden av Bibelen og IKEA-katalogen, så er det den boken du vil finne i flest norske hjem. Snorre skrev på norrønt språk. Dette var språket som man snakket i Norge og i hele Norden frem til rundt 1400. Og tiden har fått navn etter språket. Norrøn tid. Den kongen Snorre skriver mest om i kongesagaene, er Olav den hellige. Olav den hellige saga opptar mer enn en tredjedel av boken. Men i tid går den bare over 15 år. Hele boken til Snorre går over mange hundre år. Og dette skyldes nok at Snorre så på Olav den hellige som en hovedperson i norgeshistorien. Og kanskje også som den mest interessante personen å skrive om. Ikke noe annet sted i boken hans, i kongesagaene, finner vi en person som er så mangesinnet som nettopp Olav. Her treffer vi Snorre som den store menneskeskildreren. Han gir oss et bilde av helgenkongen, som vi kan tro på, eller kanskje ikke tro på, men vi glemmer ham ikke. Olav var Norges konge frem til sin død i slaget på Stiklestad. Og han døde 29. juli
1030. Og dette regner vi også som den dagen da kirken ble født i Norge. Flere konger før Olav hadde prøvd å innføre kristendommen, uten å lykkes. Mange folk i Norge var kristne på den tiden. Det var ikke så mange som trodde på de gamle gudene. Odin og Thor hadde ikke så mye makt over folk lenger. Men folk likte ikke at kongen skulle bestemme det. De ville selv bestemme hva de skulle tro på. Olav Haraldsson, det var nemlig navnet hans så lenge han levde. Det var først da han døde at han ble Olav den hellige, for da bestemte kirken at han var hellig. Han var en helgen. Han var egentlig en viking. Som ung mann dro han ut på vikingferd. Han røvet og han drepte, sånn som alle vikinger gjorde. Men Olav, han kom i tjeneste hos en kristen konge i utlandet. Og der ble han selv døpt. Han ble en kristen. Og på denne tiden var det han begynte å tenke på å reise hjem til Norge og bli konge der, over hele landet. Han ville fjerne alle høvdinger som satt med mye makt rundt omkring i Norge, og han ville bli ene konge over hele landet. Samtidig så ville han rydde bort den gamle gudetroen. Den gamle troen på Thor og Odin. Alle skulle døpes, alle skulle bli kristne, og ville de ikke, så måtte det skje med makt. Den første tiden gikk det godt. Olav vant kongsmakten. Han kom til Norge, han ble konge, og han regjerte i 11 år. Og han kom langt med å gjøre alle nordmenn kristne. Men han gikk hardt frem mot dem som ikke ville lye, og han fikk mange fiender. Til slutt ble han jaget ut av landet. Han måtte flykte til Russland, der han hadde noen venner. Men han ble ikke der lenge. Snart hadde han samlet en hær som skulle møte hans fiender på et sted utenfor Trondheim. På det stedet som heter Stiklestad. Kongen tapte slaget. Hele hæren hans ble drept eller flyktet. Selv døde han av 3 hugg midt i slaget. Kort tid etter begynte folk å fortelle om merkelige ting som skjedde med kroppen til Olav. Med liket, altså. Det råtnet ikke. Men det luktet godt. Hår og skjegg fortsatte å vokse på han. Da mente mange at han måtte være en hellig mann, en helgen. Også de som drepte ham angret på det, og de lot seg døpe. Snart var hele Norge blitt kristent. Denne mannen er det Snorre vil fortelle oss om, slik at vi kan forstå at han både var en hard og brutal vikingkonge, men samtidig også var en mann som ville gjøre Guds arbeid i Norge. Han viser oss en mann som både er en krigerkonge, og samtidig en helgen, uten at de to kommer i konflikt med hverandre. Olav blir hos Snorre et menneske i utvikling. En kriger som gjennom prøvelser utvikler seg til en helgen. Han drar ut som en eventyrlysten ung viking, og han herjer omkring i mange land. Han drar hjem for å kreve farsarven sin. Han var jo sønnen av en konge. Og han arbeider energisk og hensynsløst for å spre kristendommen i landet. Han lager nye lover som han krever at folk skal holde seg til. Og det var ikke lov å arbeide på søndager. Ingen måtte ha slaver. Det var ikke lov å ofre dyr til de gamle gudene, Odin og Thor. Det skulle ikke være lov å sette nyfødte barn ut i skogen for å dø, noe som var vanlig skikk den gangen. Han var hard, men han var rettferdig, og han straffet storfolk og fattige like strengt. I denne tiden, da han var konge, er det vanskelig å si hva som var viktigst for Olav. Var det hans eget ønske om å være en mektig konge over hele Norge? Eller var det Guds plan om et land hvor kristne lover skulle råde?
Først når Olav opplever motgang, først når det blir vanskelig, han må flykte fra landet, da får han tid til å tenke ordentlig over hva som er meningen med det han gjør. Han er ikke lenger konge. Han har ingen plikter å utføre hver dag. Han er i Russland, og han legger all sin sjel i å tjene Gud, sier Snorre. I boken står en fortelling om en gang Olav satt ved peisen og spikket på en pinne. Dette var en søndag. Og Olav var svært nøye med at da skulle ingen gjøre noe slags arbeid med hendene. En ung gutt som tjente hos Olav kom bort til ham og hvisket forsiktig. «I morgen er det mandag, herre.» Da skjønte Olav at han hadde gjort noe svært galt. Han samlet flisene i hånden sin og satte fyr på dem, og lot dem brenne ned i håndflaten. På den måten ville han vise at han gjorde bot for sin synd. Han ville straffe seg selv for å ha gjort noe så galt som å arbeide med hendene på søndagen. Etter hvert skjønner Olav at han skal vende tilbake til Norge. Ikke for å gjøre seg selv stor, men for å gjøre kristendommen stor i landet. Fra da av vakler han ikke. Han nøler ikke mer. Snorre viser oss en mann som det hviler noe hellig over. På alt han sier og gjør, merkes det at han vet han er i Guds hånd. Etter kongens død på slagmarken forteller Snorre om mange flere undere. En blind mann får syn igjen. Blodet fra kongen helbreder hånden til en av dem som har drept ham. Og det skinner et sterkt lys over det stedet hvor kongens lik ligger den første natten. Ikke så rart at Norges flotteste kirke, Nidarosdomen, ble bygget over hans grav. Den ligger inne i Trondheim. Selv om Snorre skildrer uforklarlige hendelser i fortellingen om Olav, så er det en sterk tone av realisme i teksten. Realisme, altså en virkelighetsskildring. Den teksten dere skal lese, finner vi litt før fortellingen om Olav den hellige. Den handler om Håkon Jarls død. Vi leser om en annen stor norsk konge, Olav Tryggvason, som levde rundt år 1000. Nå er det mange som heter Olav og Håkon i norsk historie, så man får prøve å holde dem fra hverandre. Dette er ikke Olav den hellige, men Olav Tryggvason, som levde ca. 30 år tidligere. Før han kunne bli konge, så måtte han få bort denne mannen, Håkon Jarl, som hadde kongsmakten på den tiden. Og dette var rundt år 1000. Olav Tryggvason hadde tatt den nye troen, kristendommen, mens Håkon Jarl holdt seg til den gamle norrøne gudetroen. I den teksten dere leser, hører vi om hvordan Håkon Jarl, må flykte med slaven sin, trellen Kark. Trell og slave betyr det samme. De må gjemme seg, og de gjemmer seg i en grisebinge på en gård. Der ser dere Håkon Jarl og damen som eier gården, og ved siden av står hans slave, Kark. De to var også venner. De hadde vokst opp sammen og var like gamle. Mens de ligger der i grisebingen, så hører de at Olav Tryggvason, kongen, holder en tale for folkene på gården. Og lover at den som dreper Håkon Jarl, han skal få gull og ære for det. Om natten utspiller det seg et psykologisk drama mellom Håkon og Kark. Mellom herre og tjener, der de ligger i grisebingen. Håkon skjønner at Kark er fristet av løftene om rikdom. Tenk på alt han kunne gjøre hvis han fikk penger. Han kunne kjøpe seg fri. Han kunne kjøpe en gård. Han kunne leve et ordentlig liv for de pengene. Hele natten ligger de der, under jorden, oppe i grisebingen, med et lys mellom seg, og
vokter på hverandre. Kommer Kark til å svike sin herre og venn? Til slutt, skriver Snorre, tok Kark frem en stor kniv og skar hodet av Håkon. Så går han til Olav Tryggvason, kongen, og viser frem hodet. Se her, jeg har drept din fiende. Du lovet gull og ære til den som gjorde det. Da lot Olav folk føre ham bort og hugget hodet av ham. Slik slutter Snorre fortellingen om en sviker som selv ble sveket. Her var det ingen tvil om at den som satte seg opp mot sin herre, som drepte sin egen herre, han kunne ikke vente seg annet enn straff og død. Lov og orden måtte man ikke rokke ved. Det er klart at Snorre kunne ikke gi denne fortellingen noen annen slutt. For det ville vært farlig. Da kunne jo alle drepe herren sin for å få litt ekstra penger. Samtidig som det er klart at Snorre ikke kunne tenke seg en annen slutt på denne fortellingen om Kark og Håkon, så er det interessant at han viser oss hvordan en helt enkel, alminnelig mann som Kark, til og med en slave, kjemper en kamp med seg selv mot fristelsen til å drepe, til å svike sin venn. Har dere noen spørsmål da?